Hei, i dag har jeg tenkt til å snakke litt om vignettene til Bit for Bit opp gjennom tidene. Bit for Bit startet i 1999, og i vignetten fra 1999 så var det en type dataanimasjon først. Det var en dataanimasjon som var gullaktig, og det var deler av en kjent sang. Det var blant annet Mamma Mia, Barbie Girl, Min Baby Dro av Sted av DeLillos, er det siste som kommer rett før det filmes inn i studio, og hvor Ivar Dyrhaug kommer løpende ut. Den varte helt fra starten i 1999 og fram til 2004. Og så var det egentlig, så jeg på VG-nett at Ivar Dyrhaug skulle slutte. Det var i 2005, men allikevel så fortsatte det i mange sesonger til. Når det startet en ny sesong i 2005, så ble det widescreen, det nye 16:9-formatet. Da lagde de en ny vignett. Gullfargen ble byttet ut med rød farge. Og i stedet for at artister kom fram, så kom det instrumentet fram om hverandre og sånn. Og så kom de inn i studio igjen, denne gangen fra en litt annen vinkel, og Ivar Dyrhaug kom løpende ut. Den vignetten ble brukt fra 2005 til 2008. I 2009 så kom det ny vignett, så fikk Bit for Bit et helt nytt studio. Glassbyggestenene ble byttet ut til plakater eller bilder som sto innover, og en gang som kom ut hvor både artistene og programlederen kom løpende ut. Når den studio kom, så ble jeg veldig skuffet, fordi bakgrunnen var det helt svart med bare masse sånn stjernelys, liksom. Den vignetten varte i bare ett eller to år, før de valgte å lage hele vignetten uten dataanimasjon, bare fra studio hele tiden. Så da var det filmet dem bare i studio mens vignetten var, og så kom Ivar Dyrhaug løpende ut i den gangen med de bildene innover. Den vignetten var fra 2010. Den varte helt til 2012. I 2013 så kom det et helt nytt studio. Helt totalt forandret. Det forrige studio med de bildene som gikk innover var selvfølgelig et nytt studio. Men gulvet var det samme, det var fortsatt det røde, vanlige gulvet, det var TV-skjermene som var over, var det samme. Designet på studio var egentlig det samme, bare at den bakgrunnen som bytta farge var i stedet for en stjernehimmel, og det var plakater innover, eller bilder, eller hva det heter, i stedet for glassbyggestenet. Men ellers var det ganske likt. Men i 2013, så ble det totalt forandret. Gulvet var blått, og publikum var ikke lenger på baksiden av pianistene Trond Nageldal og Gisle Børge Styve. Publikummet var på hver side i stedet for, sånn som det også er på Så skal det låta i Sverige. Og vignetten var bare i studio. Det var en stemme som sa, hei, velkommen, dette er Bit for Bit. Og så satt artisten allerede ved pianoene, og så filmet den på artistene, mens stemmen sa navnet til artistene. Akkurat som i Så skal det låta. Den vignetten der likte jeg ikke. Jeg liker bedre når det er sånn at programlederen løper inn, og en sånn ordentlig introduksjon. Jeg liker liksom bedre når gjestene får ordentlig introduksjon, at de ikke sitter der fra før. At de liksom er en overraskelse ved hvem som kommer fram til de kommer inn, hvis du skjønner hva jeg mener. Men året etter så ble det en mye bedre vignett. Men den var veldig kort. Alt for kort vignett. Da begynner den rett på. Og det er alt. Det er alt for kort. Vignetten må være litt lengre. Jeg synes den kunne ha fått en sånn der dataanimasjon eller et eller annet sånt først. Men den er bedre enn den forrige, i hvert fall. Bandet spiller en veldig kort melodi. Egentlig på en måte den samme melodien som tidligere. Bare mye kortere versjon. Og så kommer han løpende inn og introduserer da programmet og sier gjestene, og den kommer inn og hver sin gjest synger refrenget eller en del av hver sin sang før de setter seg. Det er en ganske kul måte å introdusere artistene på, synes jeg. Så det likte jeg. Og så var det tid for den siste sesongen til Ivar Dyrhaug. Vignetten var ganske lik som den forrige som dere nettopp så, men allikevel så var det litt forskjell, fordi de hadde fått en ny kamerakran.
en kamerakran med en arm som kunne strekke seg dobbelt så langt ut, så kranen kunne altså strekkes ut helt til andre siden av studio. Skikkelig kult. Så altså, vignetten var sånn at kameraet var strekket ut, så den var helt, det var, den begynte bak piano til Trond Nageldal, og så filmet han rundt, og så opp og rundt, liksom, den filmet rundt hele studio. Skikkelig kult. Men allikevel, den kamerabevegelsen som gikk rundt hele studio, den var litt lang. Det bra det altså. Men vignetten var allikevel for kort. Jeg utrolig stolt og glad over å få lov til å stå her og introdusere den 17. sesongen av Beat for Beat. Det lange kamerakranopptaket er kjempekult, men musikken som bandet spiller er alt for kort. Jeg synes faktisk at i løpet av den lange kamerakranbevegelsen, så kunne faktisk den forrige vignetten fra 2008 kan brukes igjen til det nye. Bare se her, så ser dere. Velkommen! Ja, det var det. Så Atle Pettersen har spilt inn sin første sesong, som kommer snart. Jeg har vært publikum på en episode av Atle Pettersen. Didrik Solitangen og broren hans, Emil Solitangen. Så hvis dere ser dem komme på bit for bit med Atle Pettersen som programleder, så sitter jeg i publikum. Atle Pettersens sesong har ikke kommet ut enda, så derfor kan jeg ikke vise hvor jeg satt hen. Men her ser dere et bilde fra siste sesongen til Ivar Dyrhaug, og der som dere ser en rød sirkel, der satt jeg. Det er ikke jeg som sitter i dette bildet, men jeg satt der en episode av Atle Pettersen. Så hvis dere ser Didrik Solitangen og Emil Solitangen, så se akkurat på det området der. Fordi der sitter altså jeg i denne episoden. Så følg med. Og hvis det blir vellykka med Atle Pettersens nye sesong, så tror jeg de spiller inn en sesong til med Atle Pettersen til 2017. Hvis det blir gjort, så synes jeg Atle Pettersen burde fått seg et nytt eget studio. Men, ved måten kamerakranen går rundt, den lange opptaket, synes jeg burde brukes allikevel, selv om det får nytt studio. Men jeg synes at vignetten som ble spilt i 2010 for eksempel, skal brukes. Sånn som dette. Ja, det var det. Da sier jeg takk for meg. Takk for at du så på hele videoen. Så ja. Tusen takk, og...